Da er jeg så heldig å ha med meg professor Arne Krokan fra NTNU. Og Arne, hva tenker du om undervisningsmetoden Flipp Classroom? Ja, det er litt artig at du spør om det, fordi det oppdaget jeg da jeg skrev en bok som jeg kalte for Smart læring, og som kom ut for 8 år siden. Og det jeg oppdaget da, det var en fysikkprofessor på Harvard som Erik Masur, og han hadde lest en artikkel hvor en annen fysikkprofessor hadde gjort en oppdagelse som han ble litt skremt av. Og det han oppdaget, det var at studentene hans, de kunne ikke bruke den kunnskapen som de fikk gjennom kursene, selv om de fikk gode karakterer, selv om de gjorde alt de ble fortalt om, men de var ikke i stand til å oversette den til situasjoner utenfor selve kurset. Og så tok Erik Masur og gjorde en tilsvarende test med sine studenter, og han ble også like sjokkert som begynte å tenke, hva kan jeg gjøre for oss å skape et bedre læringsdesign? Og da kom denne ideen om å spille inn stoffet, sånn at studentene kunne se det før de kom til auditoriet, og så kunne de bruke tiden i auditoriet til å forklare for hverandre, gjenta ting, formulere ting med sine egne ord, som er nødvendig for å vise at de har forstått noen ting. Og dermed så skapte han kanskje forløperen til det som vi kaller for flipped classroom. Man kalte det vel ikke det, men det var det det var da. Og jeg tenker at det er en veldig god idé, fordi for det første så kan vi utforme instruksjonsmateriale på mye bedre måter. Det kan være mye bedre planlagt, mye bedre regissert enn når vi tar ting i et auditorium eller et klasserom. Og for det andre så kan jo dem som da kanskje dropper ut bevisst eller oppmerksomheten et lite øyeblikk, de kan jo spole tilbake og se det om igjen. Dem som ikke skjønte et moment kan spole tilbake og se det om igjen, og dem som fremdeles ikke skjønner det vet hva de skal spørre om når de kommer fram. Så jeg tenker at det er en veldig smart måte å jobbe på. Hvordan tenker du at lærerrollen forandres fra det tradisjonelle klasserommet til det flippa klasserommet? Ja, den tradisjonelle rollen er jo at det er læreren som har bukt av begge endene, som er instruktøren, ofte støttet av et pensum som er en bok, og mange lærere bruker jo framdriften i boka som guide for læreplanen sin. Men hvis man begynner å jobbe med flipped, så kan man jo for det første så kan man bruke forskjellige forklaringer, altså man kan bruke andre forklaringer enn det man selv kommer med. Man kan lenke inn ressurser, det finnes veldig mange gode forklaringer i veldig mange fag, og også veldig mange systematiske sånn kunnskapsbanker, eller Khan Academy. Og Khan Academy funker jo ikke bare for elever i grunnskolen og videregående skole, det er fag innenfor finans som man bruker på universitetene der, innenfor matematikk på universitetene også, så det er mange nivåer man kan bruke dette her på. Hvor sentralt tenker du videoen er i Flipp Classroom-sammenheng? Man må jo ha en eller annen form for instruksjon. Altså, læring består i at du får en eller annen impuls utenfra. Og denne impulsen har jo tidligere ofte vært en bok, da. At man skal lese et eller annet, eller gjøre noen oppgaver. Først og fremst det. Og så har videoen, det har vært læreren i real time, foran i klasserommet. Men nå kan vi på en måte snu litt tidsmessig på det, og så kan læreren få være med hjem, ikke i skolesekken, men på skjermen. Og så kan man skape denne refleksjonsprosessen ut fra lærerens forklaring. Da. Og da er det jo et lite dilemma som oppstår. Er det læreren min som skal være på skjermen, eller er det landets eller verdens beste lærer som skal være der? Eller skal det være en kjendis der? Hvem skal være der? Hvem skaper mest oppmerksomhet? Hvem skaper mest tillit? Hvem skaper mest interesse for stoffet? Hvem er i stand til å formidle det på best mulig måte? Og jeg tenker også det at vi har jobbet med videoformatet, så har man mye flere elementer å spille på, ikke sant? Enn du har i et klasserom vanligvis da.
Hvordan tenker du Flip Classroom vil utvikle seg i fremtiden? For det er jo en undervisningsmåte som hele tiden er i forandring. Jeg tenker at den vil utvikle seg ved at flere tar det i bruk, fordi man oppdager fordelene med det. Jeg tenker også at det kan snikes litt inn ved at man ikke kanskje i første starten flipper et helt kurs, men at man tar enkelte temaer som man behandler i kurset, og så sier at kan du ikke forberede til dette hjemme? Her er ressursgrunnlaget for å forberede deg, og det er dette prosessen vi skal jobbe med senere. Jeg har jo selv også, jeg bruker det i veldig mange varianter egentlig, delvis med at jeg lager videoer som man må se, men også det at jeg for eksempel kan bare gi en 5 minutters introduksjon til et nytt tema, og så kan jeg gi mine studenter en bloggoppgave, hvor jeg ber dem skrive om det temaet, men da må de gjøre research selv. Og det som er fordelen med det da, det er jo at da kan jeg jo se hva de ikke forstår, gjennom måten de skriver og formidler ting på. Så jeg tenker at vi kommer til å utvikle dette flip-perspektivet på mange måter da, også metodisk, men i tillegg selvfølgelig også i måten vi produserer videoene på, for det enkleste er jo at vi sitter der på vårt hjemmekontor og lager et skjermopptak, men det er jo ikke teknologien som er til hinder for at vi kan bruke en grønn skjerm hjemme. Den grønne duken får du på eBay for slik og ingenting, og LED-lysene får du også noe for noen hundringser på Deal Extreme eller eBay. Så det er jo ikke teknologien som er problemet. De moderne smarttelefonene har jo et kamera som gir veldig gode bilder i 4K, så jeg tenker at det er mange som kommer til å pushe grenser da, både på det tekniske kvalitet, men også på det pedagogiske og prestasjonsmessige. Til slutt, hva er det beste argumentet for å prøve ut Flip Classroom? Det beste argumentet er egentlig at det vi har holdt på med lengst funker dårligst, og det er selvfølgelig forelesninger. Og du kan jo bare se, ikke sant, bare se hvis du går til grunnskolen da, hvis du ser på matematikkundervisningen i grunnskolen, så er det mange som er imot at man skal ta i bruk teknologi for oss og endre den. Fordi vi har jo ikke forskning som sier at ny teknologi skaper bedre læring. Og det kan man bare se på resultatene. I 2015 så var gjennomsnittskarakteren i matte i 10. klasse, det var 2,9. Da får du 1 hvis du skriver navnet ditt riktig, og over 40% fikk karakter 1 eller 2. Og det betyr altså at de står i stor fare for å havne i luksusfellen, for de har ikke en forståelse av hva det vil si å betale 18% rente på et forbrukslån. De har ikke en kognitiv forståelse av hva det innebærer. Så hvis du flytter dette over til universitetene, så er jo universitetenes formidlingspedagogikk har jo vært 2 timer forelesninger og kanskje 2 timer øvingsoppgaver da, i mange sammenhenger, og forelesninger med store klasser. Så selv om mange har blitt flinke til å bruke det formatet med å skape sånne små summeoppgaver, interaksjon og jobbe med det, så er det ikke så greit å overføre det til digitale forelesninger? Fordi vi mister jo da denne muligheten til interaksjon med studentene. Jeg løper for eksempel rundt i klasserommet eller auditoriene jeg foreleser, og snakker med folk og stiller spørsmål. Av og til så forteller jeg, så gir dem en oppgave. For eksempel, i stedet for at jeg forteller dem hva en clickfarm er når vi snakker om sosiale medier og juks, så ber jeg dem finne et bilde av en klikkfarm, og det finner dem, og så ber jeg dem vise meg det bildet, så går jeg rundt og så ser på det der. Det fungerer jo ikke i en digital forelesning, og så har vi fått en sperre til, og det er GDPR. Vi får ikke lov å vise studentene på en digital forelesning, vi får ikke lov å stemme deres innen digitale forelesningen, så det legger opp til en enveis formidling, og den kan selvfølgelig være bra, men det er jo ikke det som er læring. Læring er jo det som foregår inn i hodet på studentene, og da må jo de aktiveres på et eller annet vis.
Så vi snakker all aktivering skal være utenfor den situasjonen, så tenker jeg at det er på sett og vis er et skritt tilbake da. Det finnes noen gudbenådede formidlere som man virkelig føler at man får innsikt av, som greier å holde interesse, men for de fleste av oss er det sånn at halvparten av studentene møter ikke opp en gang. Og dem kan vi selvfølgelig ikke hjelpe på denne måten her. Så jeg håper at vi kan komme opp med mye mer kreative læringsdesign, der vi jobber med flipped metodikk, altså noe gjør vi hjemme, noe gjør vi ute, der vi jobber med andre typer oppgaver, der vi jobber med andre typer samarbeidskonstellasjoner, altså vi kalte det gruppearbeid før, men det å jobbe i prosjekter og løse virkelige oppgaver sammen gjennom noe som har vært kalt problembasert læring. Så jeg håper at vi utvikler oss i en retning der vi ikke bare liksom forutsetter at våre studenter har ansvar for egen læring, men der vi gir dem i oppgave å regissere dette her, og der vi selv er mye flinkere til å kanskje være, ta rollen som læringsdesigner, mer som coach, enn å være den ene formidleren som de ofte møter i den tradisjonelle kursen. Da. Så jeg håper at det skjer en stor, stor endring i måten læring designes på. Jeg håper at vi slutter å snakke om undervisning, men læring, læringsdesign, læringsstier, læringsnettverk, personlig læringsnettverk, og hvordan og at vi bruker dette språket til å bli mye, mye mer kreative i måten vi tilrettelegger for god læring på.